Du vet, vårt, et av de viktigste firmaene i Norge, de som betaler ut Nobels fredsprispengene, det jo Norsk Hydro. Det ble startet i 1906 av en Oslo-ki som het Christian Birkelund. Veldig fascinerende type. Han hadde tyvet patentene, som skrev seg, var et geni i vitenskap, og forsket masse på atomkraft. Poenget at han her, Christian Birkelund, han kunne med 1 kilo uran lage like mye energi som 100 000 kilo kull.